Ja, så färre vi hållt vi till 3 ämnen i morgon. Och jag har inte tillåtits uppgavna att se några ord om Israel och profetierna. Det första avgörande som är att man ska ta om Israel och profetierna till att pröva att avmarska ämne. Det är så mega störst. Det nästa är att hvis vi ska ta som ämne som Israel profetierna så är det nödvändigt att bruka omfram till avmarska ämnen så är det nödvändigt att bruka det här bröje striknar. Så jag hela tiden kunna se något på en halv timme som några kilskaver i. Utan att detta bostad i någon detalj. Den första spårningen är att det här tar vi som Israel, vad är Israel för något? Och här vill jag se att jag vill alltid må skilja mellan Israel och en tjauskabalin tutning och skilja mellan Israel och en godamlin eller en andalin tutning. Det tingene är öliga grundläggande för att fäta god och Israel. Den nästa är profetierna, vad det är menar vi vet här som profetier och i kontexten här eller i samband som jag ska ta som då så tar vi om något som är sagt framan undan alltså spådomar. Det har sagt något här och nu om något som ska hända i framtiden och det gånger ut. Hvis det inte gånger ut så profeti är falskt. Så einfalt är det. Och skriften är full av profetion och när jag tar en profetion som vi ser i skriften hör inte framtiden till. Det är tala om något som ska hända och det som blev tala om något som hörde framtiden till det gick ut. Så det är skilt här då som profetier så då har vi de profetier som är uppfyllt eller som är ingen ut och vi tar så ösn om profetier som än inte är uppfyllt och som hör framtiden till. Hvis man sövliga ska godtaga något för att vara korrekt sövliga så ser man sövliga det tror jag ting som skulle uppfyllas. För något kan betraktas för att vara sövliga satt ska det uppfylla en träd som säger det ska vara en kausalitets man kallar det för kausalitetsprincippet alltså att det ska vara en orsak en rationell eller förnuftig orsak att han för det som händer. Så brukar man annars som man kallar för analogiprincippet. Det säger analogiprincippet säger det att det ska helst kunna sammanlockna det vi också andra liknande. Och det säger det man kallar för immanensprincippet det säger det innebär det att det som du ska gå till för att vara korrekt ska vara hänt i immanens alltså ut i fysiska världen utan att du ska intrea även naturliga eller metafysiska förklaringar på det som är hänt. Låt mig ta ett döme med det här. I Danmark i København i juni i år. Det är han var i København att den är färdig att danska flagget fyllde 600 år eller vad det var, 800 år. Det var flera 100 år gammalt. Och det gjorde man så synd bort i Danmark. Men så kom man då in på sövna flaggen att den var i krutch i Estland för 600 år sedan och ut i Krynon så kom man duker dalant ner av himlen. Dukeren var rejer och hej en kvitan kross. Och kongen fick veta att någon här som märken ska ta sikra. Det är alltså upphav till Dannebrog. Så spelar vi dock själva. Uppfyller den sövan till Dannebrog immanensprincip. Och Sverige är en runkande nöj. Du har en metafysiska eller även naturlig förklaring. Då ser man sövliga är att det inte är korrekt. Jag får inte gärna trycka på det. Samsons fyllde det förska flagget 100 år. Så kan man det kan se sövan det första platsen det var tecknat i Danmark och jag tror Neuchan och någon entusiastisk studenten så ser jag det här var en kausalitet det har en orsak till att det har absolut är det någon analogi ja självfälligt det är just vid grundläggande nu att det har funnits något annat flagg och det fick också en crossmatch det här ser som analogin att det har hin i Norrland och vi har immanensprincipen någon. Jo, det tecknar också en kollega i København eller med några studenter. Så det hände alltså inte ut i mystiska, metafysiska världen. Det hände i Köpenhamn och studenter. Alltså, så var någon där första flatche uppfyller alla kriterier för att ha trovärde. Det gör det danska inte. Men så spyrs danskare, tryckvar det på handen dugen så ser det så. Nej, det gör det inte. Man hade en fitt myta så
Och så är det. Det är att säga att så under första platsen, det danska platsen, är gott döme om faktuella, godkända söver och hit som blev till mytologi. Och jag ska vigga själv att jag är rätt skeptisk om upphav till danska platsen, att det kom detta ner av himlen. Hvis vi får läsa en söver om en man som gjorde vatten till vin, så må vi se av en runga nøy uppfyller ikke immanensprincipp. Vatten är en simpla kemiska formel till brint och ilt. Och så länge den kemiska formeln är om vin, det vet jag så inte, men jag kan fylla flera skyr. Så det blir simpelthen ikke til ut fra immanensprincippen. Og tog kan ha det ikke være korrekt søvelige. Men spørningen er om det kan være korrekt allugavel. Det valgtes hva for hømsmynd og mennesker hever. Hvis vi har en avveringsmynd, har vi bare trykker på det at det eksisterer bare en fysisk heimer, og det eksisterer ikke annet enn at vi kunne føle og kjenne og høre og teste vi tålen. Så har vi last oss inne og en boble og en naturalistiske boble har vi på forhånd sier at alt som ligger utenfor her kunne ikke gå til. Så er man om Israel og det israelske folket er unik. Hon sender en kraftig brøysøye og imot immanensprinsippen. Hvis du ser man lukker israelsk, så er vi israels og det jødiske folket. Vi søver noen spanska folken, eller franska, eller amerikanska, eller norska, eller føreska, så er søvann til de jødiske folken fullkomlig unik. Hon skiljer seg ikke bare bort i jordspill. Hon skiljer seg fullkomlig bort i jord. Hon har ikke en planet til. Hon ligger helt ut i en galax. Og en israelsk politiker sier henne for det. Han som leser søvann til de jødiske folken og ikke tror på mirakel, han har ångans sans for realiteten. Og det tar jeg enda takk her. Og så kan han kalla meg for idiot, og det tar ikke pura rolig. Og i min arver er at et parster av en rasjonellere, fornuftigere, logiskere tankegång. Og Israel er et mirakel, det er som folk og som land. Vi kunne si at det samme som tar som den søvelige Jesus, og ofte han sier som den teologiske Jesus, at han skiljer seg. Og i min arver er det ikke ansøkende mellom den søvelige Jesus og den teologiske Jesus, og det er heller ikke problem til meg at jeg det gamle testamentet og trykker på at de jødiske søvnene, selv om hun er full av frakrøringen som brøter vi immanensprinsippet. Israels folk hever, som sier en unika søver, og langt i Moseboken skriver Moses part av søven til Israel og på forhånd. Det er altså Moses, som egentlig levde i 1500 år før Kristus, skriver søve jødene lengt fram i tøyene, og så fram etter Kristi føying. Og han tar seg om ting som skulle hente, og Moses tar seg øysene om en hemsomfattende utlegg av tøy til det jødiske folket. Hun er ångande i verd, da Jesus gikk her og gjør. Hun var ångande fram. Jødene hadde livet 400 år i Egyptaland. Det var en utlegg av tøy og i en bestemt land, og i en bestemt geografisk område. Så at vi vet at Norra Rujtje ble gikk til grunn der, ja, syreren togene, og det falt ikke mer eller mindre kvarv, kan man si. Men det sånne Rujtje, ivelevde, Juda Rujtje, med landet der hadde en profet som er Isaias, og det var så, det ville så vel til at de jødiske løyerne og konkurren i Israel som tar rådde medan assyrerne omringet i Jerusalem, tar lusta etter Isaias. Og skriften sier til at Gud gjør det av i her assyrerne og tar for hjemme til sin kjals eller løyvdene og tar. Og sånn er det ikke ivelut fra 620 eller her løy. Og i kanskje halvt 200 år ta kom Nebuchadnezzar til, han belåner kongren og inntog Juda Rujtje. Man kan si at det Guds egen var Juda færre så lengt bort fra Gud at det var byggvet til dom. Og jødene eller Israels eller Juda Rujtje ble først i utlegt.
Og templet, som Salomons tempel, som vi kan stå her i flere hundre år, ble lagt i øye. Det ble så en utlekt av tog for det jødiske folket, men det var ikke en utlekt for en diaspora, som det kan for Ødelheimses folkeslø, det var til Babylon. Men så han kom jøder av Begva om nekvastene kring London, kring Mialhavnen, men vi tar seg ikke ta heller ikke om en heimsomfattende utlekt av tog for det jødiske folket. Nå det år 500 for Kristus, men hvis vi skruva tøyna 1000 år etter, helt etter tja Moses. Hvis vi leser ur 5. Mosebok, kapittel 30. Og vi kan lese fra første vers. Da alt dette henter, eller alt dette kommer i til, sikningen og bannene som jeg har lagt fire til, og to teker til at hjertet ut i middelen ødelfeltkene, og jeg har en god tøyn, fer er rega til borster til, og to av ødelen hjertetøyen, og ødler saltøyen vender vid til herren god tøyn, og høyre rødt hans herre, og i ødelen, som er jo det djevet her på om, bæg to og bøttentøyene, da skal herren god tøyn vente lakne tøyene, og vise til nøye, og sauna til sammen at du ur ødelen folkene, og i herren god tøyene spjattet til. Så stender, om tid så er riken borster, lykke at enda himmelsins, skal herren god tøyn sauna til sammen, og fære atter etter til. Herren godtøyen skal leie til landet i fedretøyner 80, og du skal få til åkn, og han skal gjøre vel vidt til og lede til nørast enn mer enn fedretøyner. Hvis du så lykkes stekke av her og andre inn, og det så gjør, så ender det vers 6. Herren godtøyen skal omkjøre hjertetøyt, og hjertet etterkommer av tøyner, så du elsker Herren godtøyen, og alle hjertetøyner, og alle sjaltøyner, og du skal slippe livet. Da synes jeg vet at det som han sier, vi er her, det er det som Gud alltid løyder etter og vil ha fram menneskene. Det er samfunnet som han ikke er folk skal ha, vi ser. Altså, at jødisk eller fysisk Israel som ikke connectar vi skaper han, hever ikke Guds velbeha. Det er Gud ikke takk i. Så han vil føre det hånd til landet, men det største stiger etter, det er å føre deg til Guds hjerte. Og til Jomaler til hånden. Her tas han om en heimsomferdende utlegget tog. Og i ferdig tror vi akkurat at rett, vi slår opp i Ezekiel, 36. kapittel. Og her stender i ørende nøytjan. Jeg spjattet teg middelen tjauernar, og teg var strøtt ut om landene etter adbordtarra, og verskontarra dømde jeg teg. Men da det kom til tjauernar, det kom til, vann halga av teg høyla av navn mot, vi har sagt hver om teg, heit i folk herrans, og teg nøytes korsene færre ur land til hans herre. Da tog det meg sørst at hus og Israel skulle være så vannhalka middelen tjauernar, og teg var kommet til. Du skal til sida vi hus og Israels, så sier Herren, ikke for tikkara skuld hus og Israel gjør i hetta, men for høylige navnsmunns skuld som tid har vannhalka mellom tjaunar og tid kom til. Jeg skal halka stora navn mot som vannhalka mellom tjaunar, som tid har vannhalka mellom tørra. Og tjaunar skulle sanna at er Herren, sier Herren, da jeg for egen tørra åpenbærer høylalega munna tikkum. Jeg skal få tikkum heimater fra tjaunar, og sauna tikkum saman ur ötlun, og i endertætju. Ur ötlund landene. Ikke ur Egyptalandet og Babylon. Jeg skal savne deg sammen ur ötlund landene. Det er mennesker Tyskland, Polen, Russland, Danmark, Baltikum, you name it. Jeg skal få deg sammen ur ötlund landene. Jeg skal lede deg komme til tikkere egna land. Og jeg skal slette rønt vatten av tikkene, og det skal være rønt fra alle ørenske tikkere, og fra alle avgoden tikkere skal det rønt av tikkene. Det som stender åren til tjauskaperlige til politiske Israel. Men nå leser jeg hvor jeg er. Jeg skal gjøre til nytt hjerte, og nytt hjerte skal jeg gjøre til brøst. Jeg skal ta støynhjerte ur liggende til og gjøre til halvt hjerte. Det vil si at her er et, man kan si, beid til jødiske til politiske Israel, men han kommer også inn på at det som alltid er Guds mal, med langer,
det andaliga samband. Da God kallar i Abraham, så säger han vid han, fär ur landet och så säger han till tre ting som han lovar. Jag ska göra det till sikning, jag ska göra det ett land, och jag ska göra det till ett folk. Tre ting. Jag ska göra det ett land, og jeg skal gjøre det til et folk. Da tar han ikke om politikk, da tar han om et folk som er samband. Og så sier han, og jeg skal gjøre det til sikning. For kvann, du skal være til sikning for alle atre hjørne, for alle folkesløy. Og grunnen til at jeg kan stande her, Markon, til at du er sikning av Abrahams nådd i øysene til førjer. Du gjør det her. Jeg har en forteller fra at han, en som tror på at Jesus Kristus er Guds son, og de sier at godt nok en ønskemær, han sier, han har en samtale ved jøder, og så er det vi han, du kjenner jødiske søvnene så vel, du er så innerlig og jødedom, du vet alt. Hvor konverterer du ikke bare til jødedom, sier han. Så sier han, skal jeg fortelle deg en hemmelighet? Så sier han, jeg er et barn av Abraham. Du er et barn av Abraham, sier han. Det er det bestemt ikke. Så sier, hvor sier du det ikke? Du er 28 år fra Abraham. Ok, sier han. Det er det som skal til. Skal du være et avkom Abrahams? Skal du stamme ned fram? Ja, sier han. Da kan du kalle det en sann jøda. Så sier han, Ishmael, vil du betrakte han som jøda? Nei, for Olof kan søtte. Ishmael var ikke nær jøda. Så sier man, hva er pappi han så da? Ja, det var Abraham, det vet vi godt, men jeg kvedde så problem med Ishmael. Ja, han er for kjørst av mamma. Ok, sier han. Hva er vi Esau? Han er Abraham til feir, og han er Sara til mor. Ta stekka deg av og gjør hoksa synder. Det er ikke begynner blå og lys synder kompliserer. Utan han feir ut i Jesu i hæsen her, så sier Rombrev til at Abraham han er feir av døtlen som trykva. Han er troar feir. Og ikke er det bare Abraham som er det etter halten, men det er det som er det etter andan, som er bare Abrahams. Så det er som god etterlyser sin falskje, gjøter til høytninger, det er folk som lever i samfunnet vi ser, vi trunner, og her vi er et barn av Abraham. Nå leser jeg Esekiel 36, men det kunne ta det komme å lese Esekiel 23, om det er de bøynene i dalen, som lå i her holter til bolter, det var ikke kilo i, så ber de å flytta seg, og det kom sammen, det var noe som skelettet kom på plass, så kom halt åt om man har skelettet, og syner, og alt det der, og nå sa det bare, perfekt ut som menneske, bortsett fra en. Det var som å sitte når det ikke var lyk. Alt var på plass, men dette var lyk, som han sa. Og det er et profeti om utlekter til hemsomfædende utlektene til jødene som kom hjem til sitt egna folk. Men han sier, det var ingen andre ut. Og så sier han at Gud kattlet i andasøyn og blåste ut det, og det ble livende. Og det er det som vi kanskje enda det boja etter skal hente. Jeg var i Israel for en måned siden. Vi hørte det var prætikere her nere, men særlig tverrgjørt inntrykker av meg. Taler jeg av en messiansk jøta, som vokste opp som en ganske myndelig jøte, og i øtlen strenglega jøtadom, men som en dag kom til det punktet, hva han ble samført om, er Jesus Kristus, er sånne Guds, og er okkar Messias. Han bor i Israel der. Og prætikar Jeshua, fyrir sin egna folk, vi har en utrolig passion og kraft. Det er altså, man sitter og lustar etter seg ned, og man husker om Rombrev, ja. Hvis jeg er en sånn grøn, grauersetter i etter her, oljetreie, så må jeg si at han har naturlig hjemme her. Og kan tog jeg rett og føle seg ganske mer hjemme og trene enn jeg. Men det er ikke måneder av jøte og grek, treledler fra. Kristus er alt og jøte.
Det är fantastiskt att uppleva. Sitta och höra på så. Och jag tycker att det bara början. Till rättliga nägver gör att det här det sista ärne. Finns jag egen uppfyr att Jesus är Guds Messias. Vi ser vänta åter till profeten Isaias. Du vet det 26 kapitlar och ofta kallar för evangelisten mittlen profeterna som han levde i åren 200 för Kristus. Så profeterar Isaias ganska östigt fram till åkara tog och till tusenare och ting som hör framtiden till. Men Isaias profeterar till sina samtid. Han profeterar om ting som hände i 100 år att han var dejer, 200 år att han var dejer och 300 år att han var dejer. Det är Isaias som levde med en assyrare rådde. Han profeterar om det babyloniska riket som kom 18 till assyriska. Det var Isaias dejer. Han profeterar också om det persiska riket som kom 18 till babyloniska riket. Han nämner enda Kyros vid namn. Och det sägs inte allt. Detta uppfyller inte eminensprincippet. Det blir inte till. Ingen kan, ut fra eminensprincippet, kan ingen idén säga vad som hänt om 30 år eller 100 år eller 200 år. Det blir simpelthen inte till ut fra eminensprincippet. Men det blir till ut fra öronprincippet. Då har kritiker sagt det må vara nekvar Isaias här. Det blir inte skriva några fram någonstans. Men vi är liksom att han man nu under fjörde och fann dehavsrottlarna ur Qumran. Och man fann för tog alla dessa krockorna vi handriton som är ättliga gamla. Då fann man en kompletta Isaias. Det vill säga, här är liggande ett ofravurligt präckfyrtøy att det fanns bara en Isaias med skriva allt. Så här är alltså inte att komma efter. Och menar vi är så att dehavsrottlarna ska till eminensprincippet och i spöner. Och det var funnet akkurat under John Shea i fjörde. Det är äldste skrifterna som existerar ifrån. Jag har ångat helt att det var något tillfälligt att det var funnet samtidigt som SD och allt var så kontroversiellt. Och sagt samma år som samman tjau samtyckte att Israel som tjau skulle gåtagas som kjallstod tjau. Och det blev lust år efter. Det blev hetta så funnet. Här funnits ösens skrifter i det av Daniels bok, stora parter av Daniels bok. Jag har steg i museum i Jerusalem och ser dessa skrifter och ser skrifter och se akkurat hese handriten här. Fysiskt, det existerar i da Jesus Jack här av allt. Då följer man nästan som det ständer att du råd att skräckvannar out, du följer det ständer av hela er grund. Det är en god som vätjer över sin år och leder en god. Och det är så nämner Daniels bok, så nämner jag det att Daniel som levde om år 500 eller 600 år före Kristus, han profeterar om ting som hände 100 år att han var där, 200 år att han var där, 300 år att han var där, 400 år att han var där. Han profeterar om det persiska riket som ska komma. Det upplevde han själv. Han profeterar om det griska riket som ska komma och som hände att han var där. Alexander den store døye onker, han säger det ene hotni til gøydabutsen, det brottna jeg av, og det vokser 4 hotni fram. Alexander store, det etnast omgang jeg samlet rujtje, det var noen generaler som fyrir struja, så rujtje ble butt sunter. Så det henta. Då ser man ut fra en søverkritisk og ut fra eminensprincippen hatt de av å skriva at han det kan vi ikke søvan prekvar hadde hendt. Det ble akkurat så som det stod. Tog man av å skriva at han tog man hever til immanensbrillene oppi. Og en dansk teolog underviser av universiteten i København, han sier at Daniel anvender forutsigelsens fortellerkunst hos det som skal skiljas. Man skal nästan være professor for å finne på noe så kreativt som det er. Forutsigelsens fortellerkunst. Men Daniels bok ble øyne nästan større parter av den og i det så. Men oansett om du teger bok Daniels som fra og flyter han fra 500 4 Krist og flyter han til 108 så løs. At alt det som Daniel skriver i middelen her, som hendte i middelen her,
de polemiska krutchene och makabera-tøyen och allt det här. Att du lyckas som först här ett rum så att du kan säga jag har skrivit att han så vart det stadigt problem. Vet du vad? Då Daniel profeterar i Östen om murar i Jerusalem han profeterar om en salvaur som skulle komma. Och en hövding. Navnet Kristus betyder en salva. Och det säger Daniel så i sin 19. kapitel. Så immanens tillhängaren har stadigvæk en stor troblöjga självt om tar röjna att göra Daniels bok 400 år nutchare än hon i verkligheten så hjälper det inte förfärligt näkt. Daniel blev vi att ta som ting som stadigvæk höra framtiden till döms om det romerska riket som kom. Och du ska vita och skilja 25. Fra tog jeg takk åregånger ut om å reise Jerusalem atter og bytja av nødtjen inntil en salvaver. Året salvaver, det samme år som Kristus. Og en høvding som kommer, skal genga 6 viker og 22 viker, det skal være reist opp atter og bygd opp. Vi tørkun og gøtun, men av trångdartøymen. Men det er 22 vikene omlittene, skal en salvei være 4 point. Han skal være 4 point, og ikke hava. Og lusta nu. Så ständer. Och stävaren vad det för stäver till? Det är i Jerusalem. Och halvdagen skulle vara lagt i öje av fältjöns hövdinga och i kämmer. Att hände ju Arnold Fjärs efter Kristus här omringa i Jerusalem, intog i Jerusalem, lade byen och lade halvdagen i öje. Det är en halvdagen som Daniel egentligen skriver om här. Han var inte till att det Herodes tempel. Så stadigvæk må man säga att dessa skrifter, självt om du hörde att han är 108 för Kristus, så tar han framsutchen om Messias, om löjningar och det av Messias här, och om öjning i Jerusalem, allt det här så som hände att han har med Daniel. Immanensprincippet har ingen chans. Det hänger anfallt inte samman. Det är nog mycket här, vi har rationella människor kan säga det må vara näka utanför. Det må være tross alt en god som øyne helder fremtiden i sin hånd. Som en sier, jeg vet ikke hva fremtiden ber, men jeg kjenner han, og jeg har jo alle til hånden som ber fremtiden. Og til øyne må innvel. Da vi kom opp til akkurat tøyer, så har vi gjort livet i en hemsomfattende utlegg i mange år, i 1000 år. Og da er jo helt påskehøgt, så har det alltid haft en Thomas Stål i tillfälle av att Messias skulle duka upp. Så ska det vara ett plats uppe till. Och drömmen har alltid varit nästa år i Jerusalem. Da jeg var unger ble det ofte å være ferast i havn. Jeg er oppvaksen Klaksvik. Det ble det bygget av mamma og min. Han har også drevet noen bøker. Jeg ble ofte å lese bøken til han. Han er Heine Svartstammar. Da han var der, så slapp jeg arva akkurat av boken til han. En av dem en betrakt, eller utleggingar av Daniels bok, skrivet av amerikanska bibellæreren A.J. Ironside. Ironside var en god bibellærer. Han er som vi kunne klassifiseres som a conservative evangelical. Og boken om Daniels bok, som jeg fikk skriva og utgivet 1916, hvis jeg minns rett. Skriver Ironside, og i hesar boken, han sier, for jeg vil lese Daniels bok, og suttja hva det profeterar fram undan om det jødiska folket, så sier han, vi kunne ikke forklare om på sjurtøy, selv om det ser fullkomlig politiskt omøvelig ut i det, sier han. Det jødiska folket verer øynda sauna i sin egna land og i Israel, og kommer å være endurøst som tjau. Skriver hans boken som jeg har i heima og prent under 1916, hvis jeg minns rett. Han sier, det ser omøvelig ut. Vi vet at han skriver at her, ta vært inn i osmaniske tøyene, ta osmanerne rådde i det takkallet i Palestina, og ta sjøt i øtland økene her. Og politisk så dødde han å sutja til at menneskelige stela ser dette fullkomlig omøvelig ut. Han sier, det må bare hente. Det stender her at det er ferdig hente. Og 3 år siden så var det veldig.
Så jag säger. Jag läser något som en skriver om norska teologer och tutsi arsvetningar som en sån 28. Ta sier den norske bibellæreren Ole Hallesby sier at jeg øyla skeptisk, sier han, om Israel nærkande kan bli sauna i sin egna rydg. Det ser rettelig omøvelig ut, sier Hallesby. Og da jeg sier at Hallesby var skeptisk, så vil han hedla til det kallar erstatningsteologierna at Guds samkommer hever ivetidje plasset til Israel og jødenen, ikke bare, altså, og at jøder mer eller mindre avskriver. Jeg trykker på erstatningsteologien og på tannmaten at sikning Israel skal komme til åkken, men ikke på tannmaten at jøder og Israel avskriver. Det er alltid rombra og ikke pura grøtt, så les verløysen, altså ikke. Da jeg nevner det her om Hallesby og sammenkommet i Eineside, så vil jeg gjerne understryke at Hallesby en person som jeg har medalja større respekt for. Han har skrivet bøker fra bønnens verden, og det beste bøker som eksisterer om bønn. Og jeg føler ikke at jeg kommer Hallesby til øklar på nære måte, som at akkurat her trykker vi at han misstås større. Og så han ikke tror på at Israel kunne bli et kjøtt, at det sa politisk omøvelig ut. Det er nok. Men det ble bare så. Og så kører Louis Vujar Israel en kjø og land til Esau. Men det er alt som jeg gjerne vil vente atter til her. Arne fra Vujar. Til jeg skal høre et år ur munne, fra munne frelsarens, Jesus sjølver. Han sier det i Lukas her evangelium, kapittel 21. I samband med at lærersvennerne kommer til han, og var imponeret av tempelbyggningen, så sier jeg der, og det var ikke sånn tempelbygningene. Det er hodet der, det var imponeret. Men frelseren var ikke særlig imponeret, og han sier, hever ikke vel at en steiner etter steiner som ikke skal brådes nye. Og det hendte om det i 40 år etter Jesu opprøst av Jerusalem. Da kom han der 17 til han og sier, ja, men når får alt dette hentet, og hva er det tegjen for endere tøyen og tog kommer atter og sånn. Her sier han om falske, det jødiske falske, i vers 24. De skulle fattla for svørsek, og være herløyt til atler tjauer. Legg meg ikke til Kristus som taler. Og han sier, atler tjauer. Og Jerusalem skal ligge nyhetrakka av høytningen, inntil tog høytninga enda. Så det ikke annar enn frelseren sjølver, som tåsar om en heimsomfædande utlegtar tøy for det jødiske folket. Og Jerusalem skal ligge nyhetrakka av høytningen. Og det hender inntil tøy høytningene at enda. Nødja testamentet tåsar og i verlegene altså nekk om det jødiske folket og Israel og menighetene som man sier kontra Israel. Om det jødiske folket sier apostelen Paulus såleis. Tar jo Israels menn. Tar man tilhør sånaratteren, dörten, sattmalaner, lovgavan, godstannastan og liftene. Tar man tilhør fedranar. Og så sier han, og av taimon Kristus kommet etter halvtenen, han som god i ødlån, siknaver og i atler over. Amen. Det som han egentlig sier her, tar øye alt dette her, og han sier at jeg gjør at han vittnesbord at han har ugenskap for gode. Men ikke ved kile, da røyna å finne sånne egne rettelse, at du der ikke har bakt seg for rettelse gods. Og som vi hørte Janne, så sier han i 11. kapittel, jeg spør nå, har vi god vreka folksvitt, så sier han minne en så, eisen Israels maur, av avkom i Abrahams, av at Benjamins. Vers 25. Jeg vil ikke prøve at de skulle øvidende om dette landarmal, for at de skulle ikke halde at de selv være klokere, at forheringen kom i en part av Israel, inntil høytningene kommer inn i fotlandtale, så skal alt Israel være frelst. Som skriver her, Sion skal frelseren komme. Han skal få bort godløse til Jakob.
Og ta ikke bort synder tørra, hetta sattmal må inn vi teg. Og nå flytter vi dere noe som fra tog, hva skal man säga, politiska eller ta tjauskapelige EU-tilt antall. Etter evangelien det til futsen for tikkere skuld, men etter utvendelsen det elska for fetarnas skuld, tog nøye gavsynar og kallsutt til enkrar god ikke. Paulus sier vi i en ørenbrau til 17 Korinthbrau at det ligger i anlidet å tørre ta Kristus vil lysne opp, eller ta i loven vil og han sier, men ta der vende om til Herren det som ligger iver, det sløret som for and. Det vil tidsi bort. Derfor det fram en andelig vakning i middelen av jødiske folk som vi ikke har sett før. Og jeg har bare selv at det er nødt. Og tog er tegjen. Og hva fremtiden vi vil gjøre, ja, men jeg har ikke Guds år forteller deg om fremtiden, om enda tøyna, og det er ikke stunder affæren inne på det. Jeg skal klare rundt det av. Jeg får bare bruke et døme eller en mynd ur åpenberingsbautene. Her, som bruker helt til sørst. Stender i 12. kapitlet og vers 8. Og så heter vi således som skilje hendan kapitlen, eller heter brådeskrift. Størst tegjen sås til himmelen kvinna, klatt i solena vid mannen under foten og kronen av 12 stjøtten av høtten. Hon var vid baden og røpte i bansne og føringar versjon. Anna tegjen sås til himmelen større eldre i dretje som er i tjejhøtt og tudjehøtt og høtten så inn i tjejkroner. Herlig hans dra tringen av stjøtten himmels visser og kastet her av hjørnen og dretjen stod framfor kvinnerna og i øya skulde for jeg gløyba baden i henne da hun er 8. Hon åtte drønjabaden som skal styra ötlom falkasløven ved jadnestave, og baden henne var rik borstyr til god og ha sett i hans. Vi vet det at alle tanns symbolikker som du finner i oppberingsene, han finnes også ærasen i skriftene, og Guds ord brukar, oppberingsene brukar analogi, eller myntenar ærasen fra, og hatt som at baden skal styra ved jadnestave, et av de messianske profetiene som vi stender i Salme 2, hvis jeg minnes rett. Etter som min tullkjeng av Heson, badene som er født, hvor det til, det kvinnan som føyer badene, og til angen i munnarver, altså. Jeg vil at ånden kan heve nærmere, at badene er Kristus selv. Spurningen er så, skal Jesus og øyne bli inkarneret av tre, at det blir født inn i en dag? Det er alltid, vi må si, nøy, det er alltid skriften der tydelig grøtt. Han er menneske, han blir menneske, og han er menneske i det. Men den kvinnan er vid bad, og hun er kommet til at øya, og hun finner versker, og hun råber bansene, og i føringer versker. Og hva er så kvinnan? Baden er Kristus. Kvinnan, jeg tykker den jødiske tjøen, og israelske tjøen. Det er begrunnet vi tog, hun er klatt i sjølene ved mannen under foten, og i krone av 12 stjøttene, og som valgt på at det er 12 18. Da hun er vid baden, og føyer, så er min fætan hos tinken, det er Kristus som er føtter og i hjertetøra, og i sinnetøra, og i tankentøra. Som frelseren sier innenfor, at her, det er ikke så mye for en de sier, siknaver vil han som kommer med navn i Herrens. At de skulle hitje av han som ble gjøkken stunden, og de skulle grad og vende seg om han. Han tar føyingen her. Hon hører fremtiden til. Men jeg halte også at vi sutja byrjan innan til henne. Og i det. Da apostelen skriver om Rambrevet 9-11, og han tåsar om Guds atlan i høytningen og gjøten og fyrvågjere, kommer inn og anmenningen. Da sier han til sørst, og hette vil det sørste si, jeg leser dette opp fra skriftene, så sier jeg takk for det. Det er akkurat for meg som at han finner seg ikke år, altså, han grunner ikke. Det er så iverveltende for han, at han sier, og rykdomsdjup,
visdoms og kunnskapar Guds. Guds outgrundande ikke domar hans her, og outrannsakande veier hans her. Det hver har vi kjent sinne herrans, og hver var radkjøver hans her. Eller hver gav honom fisk, så honom skulle være givet vila. Fra honom, vi honom, og til hans herre jo alt. Og honom dård, og i alle ræver. Amen.